Dag og hjertelig velkommen tilbake til Sofio. I dag er jeg tilbake på GTA 5 Stunt Race med tre andre personer. Si hei hver og en etter hverandre. Hei, sånn. Hei, hei. God dag. Det var Verpebassen, Brenden og Monrad han jeg spilte med forrige runde. Men denne gangen hører dere han for en gang skyld. Hva faen er det? Alle har den vanlige T20, ikke customisa. Hva skjer med de loops her da? De har jo ligget dritt som assa. Ja, slapp av med fokus. Jeg er på tredjeplass. Jeg er på tredjeplass. Ja, hva fucka du opp i loopen her da? Jeg gjorde ikke det. Jo. Du krasjer midt i loopen. Er det du som har laget løpet her, eller? Nei, nei. Det er den der jeg har løpet så redd på. Men derfor er det så dårlig. Magnus, du tok meg i fader jeg sledda deg, for en eller annen grunn. Hvem er det som er på tredjeplass? Jeg. Og Marius på siste? Eller, nei, Monrad på siste. Magnus, drøm videre. Du skal ikke vinne den greia her. Gutt, det er 19 sekunder fra meg. Du, jeg tror jeg har sett Jelly og Kvebokop og... Slalgoman spiller dette her. Fader, det tok meg så mye tid. Jeg landet på siden. Er det krasjet i stedet? Ja, men er det sånn der... Hva heter det? Wow, se på den greiene her da, Hasse! Er det ikke noe krasjing? Ja, det er no crash. Det er no contact. Det betyr at du kan... Det betyr at du ikke kan treffe hverandre. Hva var det du sa, Magnus? Jeg ser på den greiene her. Det her var ganske kult. Ja, og du trodde jeg lagde dette. Ja, det er i starten ganske dårlig. Jeg vet ikke om det her er bra. Jeg vet ikke jeg heller. Jeg har ikke kjørt noen av disse racene. Eller jo, egentlig. Jeg og Magnus har kjørt det siste racet. Har vi? På denne playlisten. Ja. Playlisten, mente jeg. Det er det med masse sånn twist og sånn. Du, det her er så kult! Det her er så forbanna fint! Tenk på hvor lang tid han, race creatoren har brukt på det her. Han brukte sikkert 2 minutter. Nei, langt ifra. 2 timer kanskje. 2 dager. Mer. Hvor langt tilbake er dere, gutter? Vi kommer da. Nei, nede i rullet. Å, fy faen. Fy faen. Nei, jeg triller rett. Åh, jeg greide å recovery. Det her er så fett. Jeg tar inn på gameback, men... Gjør du det? Å nei, nå er det de der loopsa igjen. Du er 15 sekunder bak meg. Hva er det med de loopsa? Jeg greier det veldig fint. Noen ganger så bremser man opp med den. Men nå gjorde jeg ikke det. Jeg rygger det hele ditt, jeg. Nei, jeg rygger ikke noen. Nå bremser jeg, som dere så. Hæ? Så sier du en hemmelighet på meg da? Jeg betta på deg. Gjorde du det? Ja. Ja, det var et jævlig sjakktrekk. Du gjorde det, du? Hvor mye var det du satte det på? 1000 oppe. Må du ta på den sangen? Nei, han kan ikke ta på den sangen. Åh, Marius! Ikke ta meg igjen! Jeg tok en Ali. Jeg vet ikke hvordan jeg feiler på én. Sånn at jeg ikke skulle vinne? Ikke hele playlisten, nei. Du kan vinne ett race, det er helt greit det, men jeg kan vinne 2 andre. Det baller. Jeg skal vinne playlisten. Du kommer til å vinne den siste, tror jeg, fordi den har vi to spilt før. Og Magnus er langt foran. Det er ikke morsomt. Nei! Nå feiler jeg på samme del av svingen som du gjorde i stad. Det var på andre plass! Jeg? Hva er det du lurer på? Marius, var det ikke du som tok en Hassan da? Jo, men jeg feilet. Ja, men jeg tok den igjen. Jeg har lyst på T20 igjen, jeg. Jeg var på jorda. Jeg også! Sykt lyst på den igjen. Hassan, du vet X80 Proto? Det er et tilbud på nå. For? 2 millioner, så 700 000 i tilbud. Du tuller! Jeg har skikkelig lyst til å kjøpe den, men den er så lett! Ja, vagneren er like lett, sånn. Nei. Jo.
Wagneren fyrte jo ikke til helvete for et lite dytt. Wow! Ikke få meg til å selge Wagneren, akkurat som du fikk meg til å selge T20-en. Det var lett, da. Hva selgte du T20-en? Fordi jeg ville få lov til Wagner, og den er ganske bra, jeg liker den. Wagner? Ja, den jeg eide dere med siste gang. Bortsett fra at jeg feilet på slutten. Ja, du kom hvertfall ikke på førsteplass. Det var ikke min feil at jeg var på førsteplass, men så brukte jeg tre... Og så fikk jeg DNF. Jeg brukte tre... Finnes ikke da jeg vant det? Du vant, du. God tyr. Og jeg kan se finish line på mappet. Ja, altså. Du også? Er du tredjeplass? Og Marius er fjert. Jeg rygger sånn som jeg mener hele greia. Second place for Zarkio. Hvorfor har du på slipstream? Åh, sånn getares! Ja, det liker jeg også. Nei, ikke jeg. Nå går det. Jeg er ready to race. Ok, folkens, da er vi tilbake med GTA Race. Og som dere ser, vent, hva? Jeg tok jo på Cyrus. Jeg tok på Cyrus også. Å nei. Det er rett og slett sånn. Det er raskere min, han er jo jævlig dritt. Ikke ha på musikk, Marius. Jo, gjør det, Marius. Nei, vent til etter videoen. Monra, din bil er... Du har customise, han. Det var jo level 1 customise, da. På gamebat er feil. Altså, han ikke. Det er så jævlig stygg, åh. Nei! Jeg liker hvordan boosten her er bare gjemt. Hvem er det som er på førsteplass, Magnus? Nei, Monrad faktisk. Magnus er siste. Åh, det her er sånn man ser på nettet, det. På YouTube. Åh, det her må være jævlig sykt. Du, jeg feiler. Jeg vet ikke om jeg greier det. Jeg vet ikke om jeg greier det. Vent. Jeg kan fikse dette. Nei, det kan vi ikke. Vi prøver på nytt. Du fikk opp hit, jævlig. The ultimate stunt. Vi skulle hatt Osiris. Jeg tror det er bare Osiris det funker med, fordi det er liksom stuntbilen. Jeg greier det. Ja, first try med Osiris, vet du. Hvorfor tar man å lande på den greia hele tiden? Det er meningen, det er fordi at du må ikke bevege deg i lufta. Den gjør sånn at du lander fint. Det er derfor den er der. Ja, hør på hva Magnus sier. Deilig greide det jeg også. Ja, akkurat. Når det er sånn race som det er, så burde du ikke bevege deg noen ting. Ja, du må bare kjøre til boosten, så skjer alt av seg selv. Har du ikke sett på noe av dette på YouTube? Da kommer du til Zorfio og ser på det. Asj. Hva var asj med det? Wow. Nei, jeg greide ikke det der. Åh, fader. Jeg skulle hatt Osiris. Jeg angrer på at jeg ikke fikk den bilen. Jeg tror jeg tok Osiris. Jeg tok Osiris. Crewfarge alt sammen, og så trykker jeg på continue, og så funket det ikke. Jeg er på siste plass fordi jeg ikke greier det. Wow. Wow! Hva skjedde det der? Hele bilen min bare bøsta. Ok, på neste race, så dreper jeg meg selv hvis ikke jeg tar Osiris. Deilig. Ja, men det er Osiris som er den beste stuntbilen. Alle vet det, liksom. Ok. Det er fordi du er noob. Jeg har litt lyst til å spare til Osiris, det. Ja, tenk å kaste med Osiris. Men det skal jeg kjøpe den på. Skal du selge Wagner, da? Nei, jeg skal kjøpe den, jeg har 600 000, Magnus. Hvis du selger Wagner, så vet du, da mangler du bare 300 000. Ja, men du vet, jeg har 600 000, og så er jeg 100 000 i lomma, og så... Da trenger jeg bare 200. Så jeg vet ikke hvor mye jeg får av dette her, når jeg kommer til å sitte på. Er det reset her ødelagt? Nei, det reset her er helt perfekt. Ja, men hvorfor lander jeg ned på bakken da? Ja, altså. Ja, det skjedde med meg også, hva?
What? Ja, greier dere fint, sånn da. La meg prøve, da. Nei, det her skjønner jeg ikke. Du må bare la hele greia spinne for deg. Når du gjør sånn som det der, var det sikkert rør kontrollen. Og jeg greide nesten, jeg trengte litt mer fart for det. Nei, du, jeg gikk jo ut av bilen. Ja, sant det, det går jo an det, nå som det er GTA. Det går an å gå ut av bilen. Marius, når du spawner etterpå, kan jeg få Osirisen din da? Så kan du bare respawn igjen, så spawner du med din egen. Og da kan jeg få låne din. Ikke gjør det, Marius. Gå ut av bilen din. Marius, vær så snill. Kan du gå ut av bilen din? Ikke drep meg, for faen du. Nei! Wow! Altså, ikke vær snill, jeg tok den. Du eksploderte den. Ja. Hassan is a knob her. Han går jo selvmord da. Jo, jeg drepte dere to også da. Jeg skjønner ikke poenget med det her. Jeg slapper dere snart. Hva feiler det dere? Ja, men bilen min går jo ikke. Min mobilen er for lav. Ok, jeg skal prøve å... Jeg lapper Marius, sånn seriøst. Ja, men det går jo ikke. Ja, kan jeg få låne bilen din, Marius? Nei. Marius, kan jeg låne bilen din? Magnus, du cheater deg. Magnus, du cheater deg. Nei, du må følge veggen, han er sopelim. Du må ikke følge veggen i det hele tatt. Ikke drep meg! Jo, du må det hele tiden, hadde dere ikke skjønt det enda. Jo, vi har gjort det, men det går ikke. Jeg lappet dere alle. Vent da, jeg har én siste try. Du, hvorfor tok du bilen min? Ja, han prøver den, sånn at det funker. Jeg døde, jeg. Jeg vet akkurat hvordan jeg skal gjøre det her. Der funker det. Ja, nettopp. Åh, wow, nå har vi ingen Osiris å bruke. Enten så er vi fucked her i siste plass, eller så greier vi det. Her, jeg greier det her first try hele tiden. Jeg skjønner ikke hva dere klager om. Du skjønner. Men du er Osiris. Ja, og så, det har ikke noe å si. Du må bare følge veggen hele tiden. Ja, men nei, det går ikke. Du må ha den bilen. Den er liksom skapt for deg. Den er i helt perfekt størrelse og greier. Jeg greier altså. Du tuller. Bestemål. Ja, men du cheater da! Du juksa! Selvfølgelig måtte jeg gjøre det. Fader! Jeg hater det her, det er så irriterende. Jeg har ikke hørt et lapp. Den bilen min er ikke den bilen til det her. Jeg tror vi selger den ikke da. Fordi jeg er god på vanlig race, men ikke ordentlig stunt. Din F for Zorfjede. Da er vi tilbake med det siste racet her på denne playlisten. Og dette racet her trenger vi ikke Osiris til. Dette racet var det jeg og Magnus har tatt før. Jeg vet ikke om Magnus husker det. Vi har ikke det. Jo, vi har det. Bare vent og se. Jeg har tatt det før. Jeg og Gamebat har tatt det før. Ja, kanskje det var jeg og Marius, ikke jeg og Magnus. Ja, det var sikkert det. Jeg og Marius har tatt dette før. Wow! Nei! Magnus, din jævla nisse. Gamebat, hvordan? Alle varer. Da er jeg på first place. Kjører inn i enda en fargerik tunnel som er veldig fin. Kan dere vente litt, eller? Marius, hvorfor dytter du meg? Vet du hva det der er? Det der, det er juks. Hva er kjellespillen med juks? Og så dør jeg på grunn av den der fargerike tunnelen der jeg ikke ser hvor jeg kjører. Jeg hjelper de andre, eller? Nå er jeg tredjeplass når jeg respawner. Tusen takk, Marius! Vær så godt. Jeg hater sånn her. Jeg har den kjappeste bilen av oss nå, så jeg håper jeg kan ta den igjen.
Men Hassan er også den dårligste av oss nå. Ja. Ja, husk da. Ja, men hvis vi spiller bare reise. Jo. Åh, det var nesten ikke greiene å hoppe. Her har vi enda mer sånn stunt, og der må du være helt innatt veggen. Fint, alt går automatisk. Der ja, deilig. Åh, drittspill! Hvorfor greier du det ikke? Ja da. Jeg er tredjeplass, jeg er 12 og 20 sekunder foran verpeposten som er i first place. Wow. Jeg kan ikke greie det nå. Hvorfor ikke? Du lærte Magnus. Jeg kan ikke greie det. Denne gangen da, yes. Det er ikke drit i dette, jeg taper uansett, så. Ja. Mondra? Hvor du vil. Mondra, de første plass? Nei, ikke annet. Ja, vel, jeg er i DNF-territory. Magnus! Magnus, kjører jeg slutt, la meg gå forbi, så jeg kommer først på oss. Ja, for det... Mines, hvis du kjører over dem, så sprenger du uansett, så. Hvor... Du... Jeg gjør det feil her, da. Det var jeg som satte de Minesa, jeg bare sier det. Ok, jeg går for en DNF, ja. Jeg var på staten, vet du hva? Hassan, jeg dodgea de. Ja, gratulerer med dagen, da. Jeg skal bare stå her og vente, så jeg kan drepe dem. Takk da, Magnus. That's just how it is. Åh, oh, Monrad. Magnus er ufattelig feig, med en gang han taper, så prøver han å ødelegge for alle andre. Jeg har gått for, på en måte, samme taktikk denne gangen. Wow, jeg håper å bli sprengt av mine. Er det ingen miner her igjen? Åh, jeg håper å bli sprengt av mine igjen. Jeg dodger det. Jævlig billig, da. Det kostet meg litt. Det kostet meg. Jeg har landet på hodet. Har du custom bil? Jeg? Nei. Marius! Fikk du førsteplassen? Deilig. Ja. Hvor er andreplassen den? Jeg. Den er her, Hassan. Det er bare dere to igjen. Wow. Det er bare jeg igjen. Åh, jeg fikk ikke drept dere. Fader, ass. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på. Lik denne videoen hvis du har lyst til å se flere stunt race. Jeg lover dere at da har jeg kjøpt Osiris og kostumert den, så da kan jeg vekke alle de andre. Subscribe på Hassan, og subscribe på Brennen i stedet for. Subscribe på Brennen, Zorfio og Verpebassen. Tusen hjertelig takk for at du så på.